Denne absurde situasjonen oppstod da en mann ble satt i håndjern av politiet, mistenkt for å bryte seg inn i sitt eget hjem. En kamerat av huseieren var uheldig og utløst alarmen. Eieren kontaktet vaktselskapet og informerte om at det ikke var noe å bekymre seg for, men det har ikke politiet fått med seg. Mannen ble lagt i jern og ført ut av sin egen bolig, men etter en stund oppdaget politimennene den noe uvanlige tabben og slapp mannen fri. Huseieren er svært kritisk til politiets oppførsel og forlanger en unnskyldning. Politiet sier til NBC News at de undersøker hva som gikk galt.